pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Da jeg så heldig og fått med meg professor Morten Gudvin fra Universitetet i Agder. Og Morten, velkommen. Tusen hjertelig takk. Du professor i kunstig intelligens, og du jobber med forskning på kunstig intelligens på Universitetet i Agder. Ja, stemmer det. Det jo et tema som veldig fart om dagen. Ja, og det har vært i farten ganske lenge, men nå har folk fått prøve å teste litt selv, og da begynner det å gå opp for veldig mange hvor revolusjonerende den teknologien faktisk så det veldig spennende. Og da jo det første på en måte store møte for veldig mange av de norske lærerne, det programmet ChatGPT. Kan du enkelt prøve å forklare oss til noen som ikke kan det fra før, hva ChatGPT, og hva OpenAI som ligger bak? Ja, så vi kan starte med det siste. OpenAI, det et initiativ, et firma på mange måter, som startet av Elon Musk og flere andre, som har som mål å lage kunstig intelligens tjenester, altså programmer og dataprogrammer som oppfører seg smart, og som leverer sånne tjenester som å tegne bilder eller skrive tekst, og så videre. Så dette rett og slett et firma som selger ting. I dette tilfellet så gir det gratis med denne ChatGPT. Og ChatGPT det en chatbot, samtalerobot, som det ofte heter på norsk, som man kan snakke med, spørre om hva som helst. Og den bruker teknologien kunstig intelligens. Veldig, veldig mange av de chatbotene folk har møtt overalt på kommunenettsteder og så videre, har veldig lite intelligens i seg. Det betyr at de forhåndsprogrammert. Absolutt alt det de svarer bestemt på forhånd, og det fungerer sånn nesten. ChatGPT bygget opp ved at de trent opp i massive mengder data fra hele internett på alt som finnes av tekst. Og så har den da fått litt grann poeng hver gang den i treningsfasen, hver gang den svarer smart, og så får litt minuspoeng hver gang den svarer litt dårlig. Og sånn har den da trent igjen og igjen og igjen i nesten det uendelige, i hvert fall i veldig, veldig, veldig lang tid. Og så hver gang du får litt grann mer poeng, den svarer smartere, så blir den smartere og smartere og smartere og smartere. Og siden OpenAI har store finansielle muskler, så kan de bare kjøre på med datakraft og kjøre på med data. Og så viser det seg da at den blir så smart at den til og med overrasker oss forskere hvor god den til å gjøre alt mulig rart, sånn som å svare på eksamensbesvarelse for eksempel. Kan du si noe om hva som styrkene og svakhetene med ChatGPT nå i starten av 2023? Ja, så det en rekke styrker. Så det som verdt å tenke seg, det at dette en språkmodell, det ikke en informasjonsmodell. Og det betyr egentlig at den trent opp for å snakke, for å holde en samtale. Og det styrken. Så den kan holde en samtale som nesten like god som oss mennesker. Det tilsynelatende vanskelig å skille den fra en menneske som sitter på andre siden av chatrommet. Så det betyr at det nesten alt du spør om, vil den svare sånn noenlunde riktig på. Og du kan til og med be den om å skrive om en tekst, du kan be den om å skrive litt mer inspirerende, du kan skrive litt mer vitenskapelig, nesten alt sånne ting kan man få denne ChatGPT til å gjøre. Svakhetene at den har en veldig løsaktig forhold til sannhet, for eksempel. Så det betyr at hvis vi spør ChatGPT om å skrive en tekst i vitenskapelig formål eller som en journalist, så spytter den ut noe som tilsynelatende ser riktig ut, men hvis man ettergår det i sømmene, så ser vi at dette ikke nødvendigvis helt riktig. Det kan ligne på noe som gir mening, men det ikke det. Så jeg for eksempel dyttet inn en rekke fra mine egne fagfelt, men jeg var jo med på et eksperiment hvor vi snakket om torsken. Jeg kan ikke så mye om torsken, men så ba vi ChatGPT forklare meg litt om torsken. Og for meg som ikke kan så mye om torsk, så ga det veldig mening. Men i det vi spurte en biolog, så var det mange sånne små faktafeil om levealder og genotype og sånne type ting som han da så veldig, veldig fort. Så den store svakheten, en av de i hvert fall sannhet. Og det betyr at sånne ting som referanser i en tekst den egentlig veldig, veldig dårlig på. Du kan be den dytte inn referanser, men de referansene som kommer, de antageligvis bare sånn omtrentlig riktig, og ikke nødvendigvis sånn som vi vitenskapsfolk bruker referanser, for eksempel. Mange nå redde for at elevene kan ta i bruk kunstig intelligens og levere inn gode besvarelser. Hvordan tror du slik bruk av kunstig intelligens vil påvirke vurderingspraksisen i norsk skole fremover?
Ja, så det naturlig nok en utfordring, men for dette jo et verktøy som kan brukes til juks, som du nevner her, og det noen verktøy som kan sjekke om du har brukt kunstig intelligens, altså denne teksten skrevet av kunstig intelligens, men de ikke så gode enda. Så og det liksom et kamp om verktøyene, klarer du å finne en kunstig intelligens som oppdager at du har skrevet med kunstig intelligens, eller har du ikke, eller det skrevet med kunstig intelligens, og disse verktøyene kjemper litt mot hverandre. Så jeg tror at at det kommer til å endre totalt hvordan man setter på vurderingsnormer, for det å skrive en rapport, eller skrive et avsnitt, eller skrive et refleksjon, den type ting egentlig ChatGPT veldig, veldig, veldig god på. Men også det betyr at man kan kanskje ha sånne oppgaver som muntlig eksamen, som da ChatGPT veldig dårlig på, eller denne type vurderinger, som ikke nødvendigvis teknologien så god på enda. Men så tenker jeg altså, det ikke grunnen til at vi vurderer jo å finne ut om studentene har fulgt opp alle kravene til undervisningen. Og den vurderingen kan jo også skje på helt andre måter. Det kan jo skje underveis i semestret for en, i hvert fall en videregående eller barneskoleelev, for eksempel. Den troen på eksamen som skoleform utdatert for lenge siden. Også nå ser vi at en hjemmeeksamen kanskje ser ut til å være det samme. Og så tenker jeg da at vi kan selvfølgelig se på juks som en utfordring, men det blir alt for enkelt, for dette jo teknologi som kan hjelpe elevene og hjelpe lærerne. Sånne ting som hvis man har lese- og skrivevansker, kan man få enormt god hjelp til å skrive en tekst uten at man har den enorme utfordringen der med å stokke om ordene riktig, for eksempel. Eller man kan skrive om en tekst litt mer flytende. Man kan få hjelp til å skjønne hvilken feil det jeg har i min engelsk tekst, for eksempel, som man kan bruke kunstig intelligens til. Jeg kan spørre, hvis jeg har arabisk som morsmål og har flyttet til Norge for 3 år siden, hvilken type utfordring det jeg vanligvis har med språket? Og det så helt enormt med egenskaper som en ChatGPT egentlig har, som kan hjelpe elevene. Så jeg tenker jo at det det spørsmålet man egentlig bør stille, hva det den teknologien kan gjøre for at elevene får en bedre hverdag, en bedre undervisningshverdag, enn det å tenke på bruk av kustelighets- og jukseformål. Men det blir jo en veldig rask omstilling da, for norsk skole, som på en måte har mange kanskje loget litt etter i forhold til tanker om vurdering for læring, og være mer summativt tenkende enn formativt tenkende i forhold til vurdering, så blir jo det veldig en rask overgang, for plutselig vurderingsformen din utdatert. Helt klart. Og, så man må gjøre noen krumspring der kanskje, og det ser jeg som selvfølgelig en utfordring, men det en utfordring på kort sikt, ikke sant? Vi lærere, og jeg jo lærer selv på universitetsnivå, bør jo kunne være påpasselig med å gjøre sånne omstillinger. Vi har jo da en teknologi som kan hjelpe oss til, og at man må løpe litt etter teknologien av og til, og se hva teknologien faktisk kan gjøre, det ser jeg egentlig bare som noe positivt, for vi skylder elevene å gi den beste læringen vi kan, og den beste læringen ikke nødvendigvis å ha en eksamensform hvor en algoritme kan gjøre den for deg. Det beste å måle hva studenten faktisk kan, og da jeg ikke så bekymret for at noen lærere må endre på eksamensformen, for eksempel. ChatGPT jo bare den første møte for mange norske lærere i bruk av kunstig intelligens i skolen. Hvilke muligheter ser du for deg kunstig intelligens kan få i norsk skole i fremtiden? Ja, så der der nesten bare fantasien synes det grenser her. Det enormt. Og sånn on the top of my head, det jeg tenker på lese og skrive hjelp kan kunstig intelligens hjelpe til med. Tilrettelegging av oppgaver noe som vi har jobbet ganske mye med. Så betyr at jeg som har den kompetansen bør ha en annen oppgave enn naboen min som har en litt annen bakgrunn, for eksempel. Så det vil være en ting hvor kunstig intelligens kan være veldig behjelpelig. Læringsanalyse på en mye mer avansert nivå enn i dag, ikke sant? Hvilke behov har den eleven versus den eleven. Kan vi få det til med når man sitter på en app og jobber, skal man få den typen analyse.
hjelp til lese- og skrivevansker et eksempel, folk med et ulikt morsmål enn norskt et sånt eksempel, hvor kunstig intelligens antageligvis kommer til å gjøre det veldig, veldig godt. Og vi ser jo kunstig intelligens overalt, ikke sant? Vi ser de sosiale medier og TikTok overalt, hvor de rågod til å se videoer for oss, så hvorfor skal vi ikke gjøre den samme bruke den samme teknologien, for eksempel undervisning, til å eksempelvis da tilrettelegge oppgaver? Hvis jeg har skjønt riktig nå, så har ChatGPT kommet foreløpig i versjon 3. Kommer vi til å se en stor utvikling til neste versjon, versjon 4? Utvilsomt. Så GPT-3 egentlig nesten 2 år gammel, og rett før jul i 2022 så bestemte OpenAI for at de skal lansere den i chatbot-form, og det tror jeg de gjorde godt i, for da åpnet den opp for verden. Og de har annonsert at GPT-4 skal komme i løpet av 2023, og den har 1000 ganger så mange parametre som GPT-3, altså den 1000 ganger så stor. Så dette liksom forskjellen på jorda og sola, størrelse, endring. Og ja, det kommer til å bety veldig, veldig mye, for det vi har sett mye av kunstig intelligensforskningen egentlig handler om, det at jo mer data, jo mer datakraft, jo større modeller, jo større kunstig intelligens egentlig, jo større hjerne kan du godt si, kunstig hjerne, jo flinkere blir den, og når man da ganger det med 1000, så jeg helt sikker på at den kommer til å være veldig, veldig, veldig mye bedre enn den enkle chat-GPT som folk jobber med i dag. Mye av det som kanskje nytt for en del, det jo den, i søkeverden i Google, så vil det kalt å ha god syntaks, altså at man kan stille de riktige spørsmålene til Google. Det må jo da bli en viktig kompetanse i fremtiden, det å kjøre i dialog og kunne kommunisere godt og på en måte fintune de svarene man får fra denne type programmer som ChatGPT da. Ja, helt enig. Og det handler jo det tenker jeg det noe som viktig at elever bør lære, altså hvordan stiller man de riktige spørsmålene for å få riktig svar, og alle som har googlet har jo egentlig lært seg det, ikke sant? Hvordan googler man riktig. Men her det bare en annen type interface, et annet type grensesnitt man egentlig snakker med. Og det til og med det har kommet et eget yrke som heter prompt engineer, som handler om akkurat det. Du kan stille spørsmålene til personen som har som jobb prompt engineer, så kan han eller hun skrive om det sånn at du får et riktig svar fra ChatGPT eller fra disse tegneverktøyene, DALI og så videre. Jeg tror dette et yrke som i ferd med å få, som bare midlertidig, det faller ut fort, for folk kommer til å lære seg hvordan å faktisk bruke dette og stille riktige svar. Sånn som vi snakket om tidligere, stille et spørsmål sånn at jeg ikke nødvendigvis får referansen, men får inspirasjon til å finne referanser riktig, for eksempel. Siste spørsmålet. Mange lærere sitter nå og vet ikke helt hva de skal mene, hva de skal si, og så tenker de, finnes det noen mulighet til å kontrollere om denne oppgaven skrevet av et menneske eller ChatGPT? Altså plagiatkontroll kalte vi det før i tiden. Ja. Finnes det noe tilsvarende for å kontrollere om disse tekstene laget av eleven selv eller av kunstig intelligens? Det gjør det, men de ikke gode. Så det betyr at den klarer å finne om det kunstig skrevet, men på langt nær 100%. Og det er kanskje ikke veien å gå heller. Jeg ville sagt at måten å finne ut om en elev har skrevet teksten på, kanskje spørre eleven da, forklare teksten eller spørre spørsmål fra teksten, og den type evaluering som også viser hvordan elevene faktisk har forstått teksten riktig. Så ja, det finnes verktøy, og det bygges hele tiden nye verktøy som blir enda bedre til å sjekke kunstig intelligens, men det bygges også enda bedre kunstig intelligens til å skrive kunstig intelligens tekst. Så det en kamp mot to teknologier som jobber mot hverandre. Riktig svar nok å spørre eleven ut sånn teksten, tenker jeg. Tusen takk for et veldig informativt